Hvis vi skal skjønne hva som skjer i USA, Geir, så det egentlig ikke så forskjellig fra det som skjer her. Fordi det handler om at det makta som samler seg. Det én mening, det ett svar, og hvis du avviker fra det, så blir du skviset ut. Enten det i guttefotball, eller det i barneskolen, eller det på arbeidsplassen, i Stortinget, i NHO, så det et sett med svar. Altså når Ungarn sa de skulle importere 6000 vaksiner fra Russland nå, så ble det ho-hei. Fordi da bryter du ut av dette vaksinsamarbeidet som Norge med i, og det har da en politisk ramme. Det har ikke noe med medisin å gjøre, det har med politikk å gjøre. Du skal være one ring to bind them all. Du skal være lydig og tro mot autoriteten, Hans.